Det er klart at det er kjempeviktig for Gjermenes at vi kan tilby elevene våre undervisning med ny teknologi som de vil møte når de kommer ut på gårdsbrukene rundt omkring I Møre og Romsdal. Det er klart at det gjør jo at vi kan tilby en fremtidsrettet utdanning til elevene som gjør oss mer interessant for elevene å søke på. Vi er jo det eneste som tilbyr grønt, som tilbyr agronomutdanning I Møre og Romsdal. Så det viktig for oss at vi har på plass gode undervisningslokaler. Det jo det dette her først og fremst det. Det jo en undervisningsfjøs. Nå vi med I fremtiden der anledningen det For fjøsen som vi hadde, det bygd I 1972. Det et moderne båsfjøs, men det gammeldags. Så dette her nå fremtiden. Det blir nå kanskje litt mer undervisning rundt fjøsstellet I stedet for å gå og melke store deler av dagen. Ja, det betyr jo at jeg får en utdanning som mer fremtidsrettet, først og fremst.